Hei, da har vi kommet til den delen hvor vi skal montere sammen laseren. Den pluggen her trenger vi ikke. Det er veldig få deler og skruer, så jeg tror dette blir en veldig enkel montering. Verktøyet som flyr virker helt ok. Så var det å prøve å finne ut hvordan dette skal settes sammen. Og hvilken vei? Pass på å koble til denne kabelen før du skrur fast armen. Noe jeg holdt på å glemme. Det fulgte 5 mutter i pakka mi, men det er kun 4 som skal brukes. Så var det for å koble kablene. Den jeg holder nå hører til laseren. Noe jeg straks finner ut.
går veldig tight og fint. Så var det for å montere lasermodulen. Prøver å finne ut hvem hull som skal brukes. Det er med to nylonskiver og to umbraco-skruer. Hølet er litt vel trange, og skruene må skrus inn. Men da blir det jo en tight fit. Skrur skruen igjennom, så jeg bare kan tre på nylonskiva. Litt klønete å jobbe bak kamera.
Da er det bare å montere kabel til laseren. Da skal alt være klart til å begynne å bruke den. Det var enkelt. Takk for at du så på videoen. Please trykk liker og abonner på kanalen min. Neste video vil være å prøve laseren.